Du har sikkert fått med at vi har hatt en Zoom-stream som vart i 18 timer. Ikke i strekk, men vi har hatt 9 timer den ene dagen og 9 timer den andre dagen. Så da står du igjen her sikkert med et spørsmål og spør deg selv. Ok, Noravind, hva har du gjort på Zoom? Og det skal jeg fortelle dere i denne videoen her. Hjertelig velkommen tilbake igjen, mitt navn er Noravind, og i dag, som dere sikkert ser og har hørt, så skal jeg spille Zoom, og jeg har fjernet alle trærne som er i byen min, eller i dalen min. Vet du, jeg vet ikke, jeg husker ikke helt, men hva skal vi kalle denne dalen her? Grunnen hvorfor jeg kaller dette en dal er fordi at det er vegger rundt hele her. Det er vegger så å si rundt hele her, og da blir liksom det her i midten til en, da, en dal. Fungerer Noravinds dal? Eller er det noen andre navn som dere tenker på? Som kan passe veldig godt inn i den dalen her. Hvis du i alle fall har det, så ta gjerne og så kommenter det i kommentarfeltet. Da blir jeg kjempeglad. Alt det her er fjernet. Jeg har også funnet meg noen hester. Jeg må ta og terraforme det her litt annerledes, så skiller den bedre ut. Der er gruva hvor vi skal lage undergrunnsplassen vår. Jeg har kommet meg bitte litt annerledes lenger på den. Ikke så veldig langt, men jeg skal vise dere progressen etterpå. Jeg har hentet igjen dumpen, for han glemte jeg jo av til Truls. Jeg har fjernet treet som er her. Jeg har fjernet litt randet her, for her har det kommet to eller tre creeper og eksplodert landet mitt. Så jeg husker ikke hvordan det så ut. Men I don't really care, because I made something new. Her har vi en kaktusfarm. Supert. Den fungerer egentlig fjell. Jeg tror den fungerer kjempebra. Jeg skal ta meg en liten tur bortover her nå, og se om den fungerer eller ikke. Jeg tror den fungerer etter mekanismen og etter min logistikk, så skal den fungere. Skal vi se? Ja, så her har to stacks med kaktus. Supert, sånn her fungerer. Så jeg kommer til å lage masse etasjer etter hvert der. Så det kan bli, og skal faktisk bli, superkult. Jeg har ikke gjort så veldig mye borti der. Jeg og Truls, vi har faktisk fått tak i Wither, så jeg har funnet og fått tak i meg masse clay og masse stein. Det skal jeg også ta og vise dere. Selvfølgelig måtte jeg lage to nye kiste her nå. Nå trenger jeg virkelig denne undergrunnsbasen, altså. Da trenger jeg virkelig den. Det er den vi må lage nå. Er det med? Jeg tenker vi skal i hvert fall ta litt mer. Kanskje vi skal ta noe sand og noe gunpowder. Ja, jeg har faktisk fått ikke sand nå, så det er supert. Sand og stein og clay og hele pakka, det er suverent. Kartet er oppdatert, som dere sikkert ser. Der skal jeg ha en liten innhending for et eller annet. Den her tror jeg skal flytte nedover der, for den passer ikke akkurat der, rett og slett. Den gjør ikke det. Treformen min, alt det der, melonformen, det går fint. Og så har vi hestene der, og ja. Supert, supert. Her har faktisk alle kuene mine dødd. Jeg aner ikke hvorfor de har dødd. De har døva, men de har bare dødd. Jeg skjønner ikke greia. Netherrack, det og her. Det er masse bøker og masse skrot som jeg enda ikke har organisert. Selv for jeg har så mye dårlig plass. Jeg må virkelig få meg en bedre plass. Men her ser dere. Her har vi masse sten. Her har vi masse sten, og der er ingenting. Jeg skal ta med meg litt sten her nå. Så skal jeg gjøre det om til Stonebrick. Så skal jeg gå full for den andre. Se her da. Her har kaktusfarmen min produsert, for å si det sånn. Her også, white sand clay, og masse hardened clay, og masse cyan hardened clay. Her har vi cyan dye, så vi kan farge enda mer. Så det er toppers, det er knall, og det er konge. Her da, skal vi se, 38 leather, det kan jeg ta med. Har vi noe mer her da? 33 raw beef, kanskje det der alle kuene som det var havnet. Håper virkelig ikke det. Jeg håper så absolutt ikke det. Vi har faktisk veldig mye lær også, det er jo konge. Mer raw beef, det skal vi sette på å smelte. Rett og slett nå. Men før jeg skal ta og gjøre det, så skal jeg ta og gjøre en liten ting her nå. Jeg skal bare ta og lage en liten sånn, hva skal jeg si? Jeg skal ta og lage en liten sånn smelter. Jeg skal ta en liten blaze rod her. Har jeg noen ting i kistene? Nei, men jeg ovner den. Har blaze rod selvfølgelig. Fra farmen vår. Kista skal her. Den skal der. Ok. Nå gjør jeg det litt vanskelig for meg selv, men det fungerer. Den skal dit. Furnacen skal oppå der, oppå her igjen, så skal hopperen. Så hvis jeg nå da plasserer en blaze rod her nå, og raw beef, skal se, ikke der, men oppå der. Nei, ikke iron, hva skjer nå? Hva skjer nå egentlig? Ok, der fungerer jeg. Men hva skjer hvis jeg putter iron? Det er litt sånn ok, det var egentlig litt sånn mystisk. Kanskje jeg skal ta til slutt, hva som skjer hvis jeg putter iron? I der. Det skal jeg ta og gjøre en annen gang, tror jeg. Men, tilbake til det vi skal ta oss og gjøre. Jeg skal bare nå ta kjapt og plukke fra der. Gå tilbake her nå. Eller jeg kan bare sette opp her, faktisk.
Sånn, og så skal jeg vise dere hva som jeg har gjort her. Som sagt, alle trærne de bort, så nå blir det et stort landskap. Jeg skal selvfølgelig begynne å designe mer hus, og det gleder jeg meg masse til. Det supert, det suverent. Her har jeg kommet meg enda lenge, som dere sikkert ser. Jeg må sikkert lage en sånn arch her, en liten overgang. Og så må jeg lage en inngang her til mine min, og så der den gamle. Borti her så har jeg fått en ny mine, så tenker jeg at den skal gå nedover her, ikke sant? Den skal gå nedover, så skal den møtes, går her en vei, og borti der og nedover her blir en vei, og så bak der, og så inn i ravinen. Så det har jeg veldig så rå forhåpninger på, skjønt det, og bli amazing. Ok. Men nå skal jeg ta og gjøre sånn, nå skal jeg ta og hjelpe på med det her episoden her. Nå skal jeg egentlig bare ta og vise dere litt annet kjapt på hva jeg har gjort egentlig på den der zonestreamen. Nå selvfølgelig, jeg vet du, jeg så girer på å lage masse zonevideoer. I dag så skal jeg produsere kjempe mange zonevideoer til dere. Det er bare å glede seg. Zonen blir større og mye bedre. I alle fall, for min side, blir mye mer underholdning, så det er bare å glede seg. Det er bare å glede seg. Så da kan vi i hvert fall springe tilbake, og så skal jeg ta og gjøre det jeg egentlig skal gjøre. For jeg hentet den her, White Honey Clay og Stormbricksen for en grunn. Det gjorde jeg. Så designet er jo egentlig ganske simpelt da. Jeg har jo White Honey Clay, og så har jeg Stormbricks helt under her. Skal vi se om det er noe rundt her. Det er det. Det fortsetter rundt her. Jeg husker jo ikke hvem jeg møtte for det så langt siden. Jeg må også sette opp en sugarcane farm, for det trenger jeg også. Det er det jeg tenker meg om. For det trenger jeg faktisk også. Så skal jeg bare ta og gjøre om den her til Stormus Labs. Sånn, og så skal jeg gjøre om den her til en liten sånn måte på å komme seg opp. Måten den her fungerer på er at jeg har satt vannsource, eller vannskilde, helt i alle fire hjørnerne, som det går her. Jeg har satt det sandhåndommer her, og kaktus, og stormbrick, for at når den der veks og blir liksom til en toblokkers høy kaktus, så kan den ikke vekses at med den der. Nå kommer det faktisk en kaktus også, så det er jo sweet. Så det er jo sweet, og så har jeg bare lagd flere lag på det, rett og slett. Det er ikke noe komplisert. Så det er mega sweet. Jeg må også ta fortsatt på refarmen min og trefarmen min, for den er jeg heller ikke ferdig med. Det er veldig masse som vi skal bli ferdig med, og det er veldig mye kult. Så det ryktes masse episoder, det ryktes masse streams, og jeg bare gleder meg som et lite barn til å komme videre, eller fortsette på resonserien. Så yes, da i alle fall en liten oppdatering, liten oppdatering på hvordan zonen ser ut nå, hvordan zonverdenen min ser ut i alle fall nå. Tror vi bare skal ta og legge oss, så det blir en ny dag. Så det var egentlig episoden for i dag egentlig. Det var egentlig denne episoden her i dag, så blir det mye mer spennende ting. Jeg hører også noen greier om YBGB-greier, som jeg kanskje også skal, som jeg må sjekke ut, vet du. Zonen blir bare mer og mer spennende fremover, så det er bare å glede seg. Det er bare å glede seg, så absolutt. Så da vet du, jeg må si tusen takk for at du så på videoen her. Håper virkelig at du likte den. Håper dere liker at det kommer en litt sånn oppdatering frem og tilbake. Egentlig at det kommer litt oppdatering på hva jeg har gjort og sånn, som gjør ting veldig mye enklere for meg. Så, yes, likte du den, så ta gjerne og legge en tommel opp. Ta gjerne og legge en kommentar, ta gjerne og legge en abonnent, eller ta og gjerne klikk på abonner-knappen hvis du ikke hadde gjort det. Også hvis du selvfølgelig hvis du vil se mer av meg og få litt varsel på når jeg legger en ny video, så ta gjerne og følg meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Så får du ha en riktig fin dag videre, så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok, ha det bra!